Hjelp meg! Hjelp! Jeg har vært ned i en ravin! Ravin, tre blokker dyp. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Swagtown. Swago, yeah. Swago. Dan er dessverre ikke med oss i dag, for han er på sivil... Han er på sivil. Sivilforsvarstjeneste. Men vi kan jo gå bort og se på zombien hans i dag også. Så ja. Hei. Aldri en dag uten. Det kryper der inne også. Ah! Du må ikke slippe det ut. Var det det lureste vi har gjort da? Nå er det sånn på seg. Velkommen tilbake til Swagtown, alle sammen. Nei, dette holder. Det er denne dagen igjen. Det er den tiden av uken igjen hvor vi har det gøy her. Burn, baby, burn. Hva skal vi gjøre i dag? En football. Ok, damn it. Det vi skal gjøre i dag er at vi skal this way. Yeah. I dag er det du? Jeg som skal ha dere med på eventyr. Bam, gjemmer seg inne bak mystiske dører. Hva er dette da, Peter? Bare springer rett på, sånn at dere vet hvor dere skal. Yeah. Nei, men vi gikk jo den veien du gikk, og så... Jeg er stengt ut da. Jeg kom deg inn. Hello. Velkommen til venterommet. Din lege vil være hos deg om et øyeblikk. Uff, nei, det er så kjent. Jeg var akkurat tannlegen. Det gir så dårlig flashback. Hva er du her for i dag da, Petter? Nei, altså, på dette venterommet er det ikke blader engang, ser du det? Nei, jeg ser dette her, men det er noen fine bilder. Er dette luftehull eller noe sånt? Nei, det er et sånt gløtter hvor du kan kikke ut og få en inntrykk av det som er dagslys. Ok. For her kommer vi til å vente lenge. Anywho, skal vi se om dere nå gjør noe her da? Javel. Så mystisk. Jeg synes det er litt shady med en lege som har inngang... Au! Inngangen sin. Au! Jeg må ha litt mat etterpå. Petter! Velkommen til bokkjelleren. Bokkjelleren? Det er her du... Dagens lille speil. Det er her jeg sitter og funderer over hvordan jeg mest effektivt kan ta livet av alle tingene. Er det her du har blitt så smart? Sure. Vi kan late oss om. Det vi skal gjøre i dag er at vi skal ut og drepe av fiender, så lille dette kan bli din favoritt lesbøy. Nei. Vi har hver sånn en ting på veggen. Jeg har ikke satt navn på de, så vi får bare si min. Skal du være med i dag? Ja, Dan skulle egentlig vært med, men min. Jeg sendte ikke han i her. Så, det var min. Det er min. Så får jeg ta jobben hans i stedet for. Jeg har den med sånn en rød prikk der, og en rød prikk der, bare så dere vet det. Excellent. Dagens lesbøy er like enkelt som han er frustrerende. Alt som er på veggen her skal dø. Og det fungerer da på den måten at jeg har skrevet hva det er for noe, sant? Siden av egget. Og når du har drept han, så må du inn, og så må du fjerne, så skyter du han bare vekk med pil og bue på din vegg. Wow. Ok. For å gjøre det ekstra gøy, så er det kun lov til å drepe en fiende, springe tilbake og skyte han ned, gå opp igjen og drepe en ny. Men... Så noter dere bak øyre hvor dette rommet er, for vi kommer til å være her ofte. Men hvor er egget av Linn her da? Nei! Egget av Linn er dessverre tatt vekk. Den var oppe til høring, men det ble tatt bort. Så det er ikke lov å drepe hverandre i dag. I dag har vi nok med at vi skal drepe Nei. Dere her. Nei! Petter, det er en hest her. Jeg vil ikke drepe hest. Det er synd det. Okay, Linn er i hvert fall ute av medalje... I kisten her så har jeg puttet en del sverd og en del buer og sånt. Så ikke ta mer enn dere må, for jeg gidder ikke om å ta full opp. Ok, så men hva mener du med det? Mer enn det vi må? Betyr det at hvis vi dør så kan vi gå tilbake her og refille oss? Ja, for det må vi jo uansett. Vi må jo tilbake igjen her hele tiden. Ja. Så ta ett sverd og en bue, ikke noe mer enn det. Kan jeg ta 64 stikker? Ja da, det er det masse av. Så kjekt. En let's play hvor man faktisk har masse i over... Og, altså, du har tatt inn litt den der julestemningen. Du, den der bordene skal være dekt med fullt, og alt skal være... Ja. Jeg hadde lurt på om vi skulle ta biffen i den ene kisten, og så fisk i den andre, sånn at det var et lett alternativ. Er det noen som er sulten? Det ble med takken. Nei. Nei. Ok, for jeg har litt ekstra kjøtt som jeg tok med meg. Men får ikke vi lov å ta med 60? Jo, det, kjøtt kan dere bare kose dere med. Er det bare Leroy? Ja, alle har skjønt hva vi skal, sant? Ok, men vinneren er da den som har skutt ned alle, og så bare skal rope ut at man har skutt ned alle. Og vi er såpass, vi velger å gjøre det så enkelt i dag, at vi sier etter hvert som vi dreper. Ja. Sånn at vi kan ha litt kontroll på hverandre.
Er vi klar da? Leroy Jenkins! La oss gå ut og knerte fiender da! Ja! Det er navnet på Let's Play. Special episode 71, la oss gå ut og knerte fiender da. Får man lov til å slå ned de der greiene fra veggen sin? Eller må man ta det med til å bli? Hvorfor er det fortsatt natt ute, Linn? Hva har du gjort? Jeg satt ut i natt, jeg satt ikke ut å sove. Ja, men det er jo bra å være natt, det er ikke det. Men vi sover jo. Ja, ja, men det er jo fint å være natt for det jo. Dette var ugreit. Ja, men er vi sikker på at klokka går? Det er min! Jeg drepte han! Jeg drepte ikke lett! Er vi sikker på at klokka går? Hva klokka går? Har ikke vi begynt? At, nei, at... Dag og natt, den, tenker du? Ja. Oh, ja. Det er ikke okay. Vi sikker på. Så at det fortsatt er natt. Hvor ble han creeperen av? Jeg sto jo og kikket på en creeper. Det kan ikke bare forsvinne. Jeg dreper forresten et kjellett. Ja, nice. Jeg ser det. Jeg drepte med to piler før du tok han. Cheap. Var gris på lista? Nei. Det var et godt spørsmål. Ja, ah, jeg kommer til å treffe den blokken der litt for mange ganger. Den var, det er noe du har gris, puttet altså. Inn bare for, med... Skeleton er den. Hvordan får vi den vekk? Skyt den skyter med pil. Pil og bjør. Nei, Chris, ikke gå for meg da. Please. Jeg gikk jo ikke så... Hæ? Oh, men hvordan sjekker om, klokken i Minecraft går? Du må nesten på mange måter stå og så stirre på... Altså, kanskje vi gjør det, kan jeg fikse det, men da må du få de jentene til å roe seg ned, fordi... Støro da, så han får fikse det. Nei, men jeg er ute. Here okay. Comes Christoph in control. Ok, er vi i gang igjen da, eller? Ja, jeg var ute, jeg nå hadde begynt så... Alright, way! Breaking the law. Breaking the law, wow! Men man ender jo opp med ganske mye egg på seg etter hvert, gjør som man er da. Jeg har drept zombie! Jeg har drept en zombie. Jeg har drept skeleton. Jeg har drept skeleton. Ja, ikke bare kaste de der eggene da. Jo da, det er ikke noe å ta vare på de. Hva heter den Let's Playen da, Petter? Kass. Denne? Ja. Han heter Kom, så går vi ut og dreper fiender. Jeg liker Kom, så skal vi gå ut og dreper fiender. Men det er sånn patent pending, kan du si. Jeg har ikke helt... Jeg har ikke nailet det helt ennå. Og så mistenker jeg ikke at vi har ordnet dette her på en runde. Men who knows? Dere har overbevist meg da. Den kan jeg ta! Jeg trenger en sånn en. Siden seerne kommer sikkert til å kommentere det med en gang. Jeg bare står her pittelitt nå i 10-15 sekunder som en sånn penalty, fordi etter at jeg skrudde på at det natt og dag skulle fungere igjen, nei. Så var jeg i... hva heter det da? Ja. Jeg drepte en creeper! Og drepte min skeleton på den måten. Oh. Jeg synes det var rart at han... Da bør du stå der lenge. Nei, du. Ikke? 10-minute penalty! Hello, creepy creep! Oi. And the party has begun. Begin again, begun. Creeper, given. Hey, creeper! Kristoffer drept creeper. Jeg gikk rett på Enderman, det kjente jeg at det er det på en måte kjempelystig. Du gjorde det, du, Linn. Ja, jeg gjorde det. Vi har jo ikke noe, på mange måter, rustning, så det kommer jo til å være den... Jeg ser at denne stigen min nå har fungert dårlig, for alle tar som sats ut døra, og så alle dette ned på den kant. Creeperen er deg. Hey. Men du, hvis han eksploderer, så forteller det selv om, sant? Bare så lenge jeg har slått han. Nei, du har ikke drept han. Hæ? Du har ikke drept han, han drept seg selv da. Oh, man, you guys. Han ba, ai, ai, ai. Er det noen av dere som har sett Modern Family? Ja! Yes. Ja, når han, Phil, går... er det mulig da, folkens? Går opp og ned den trappa, så er det gotta fix that step. Yep. Yep. Sånn føler jeg... Chicken! Sånn føler jeg den der blokken din i trappa. Ja, ja vet du hva? Det er ikke så langt, ikke det. Det er sånn, au! Gotta remove that block. Jeg drept en trilling. Den største fienden av alle. I denne game-moden. Men jeg kjenner med denne... Oi, ikke lov til å gå det greit? Ja, jeg prøver å drepe en ender. Jeg prøver å ta den endermen fra deg. Takk en spider! Spider-Man! Spider-Man! Ok, jeg skal få han. Ever a Spider-Man does. Puh! Push. Men du, hva drepte du nå, Petter? En kjukling. Kjukling? Oi! Min ender! Skal vi se, kylling, kylling, kylling. Det er det røde, det. Bink! Spider har jeg... Hei, jeg fikk han! Fikk du han? Oh. Ja! Me and Ender! Christopher Man! Fikk du en Ender? Enderbender.
Å, oh shit, dere med en horde zombies da. Du, dette her er gøy da. Dette er litt kos. Ja, kanskje det skal bli litt kos da? Tror jeg det kan bli litt kos. Jo, så skal vi gjennom så hinsides mange forskjellige... Det er 16 altså. Dyr. Jeg tok en spider. Jeg tok en squid. Squid? Var squid på listen også? Var det på listen? Kan du fikse et blokk? Jeg liker ikke at det samlet seg så mye creepers utenfor... Nei, det var veldig mye creepers forbi her. Nei, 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 vilt og lodd. Takk, takk. Jeg ser med en gang en ting som kommer til å bli... Slime? Yes. Det var ikke mer, for jeg sier det. Har du tatt jeg kunne, det? Jeg kunne jo tatt pig, da, ser jeg nå, i ettertid, men... alas. Åh, en spider! Ok, så nå... Jeg får sånn tre fiender rett inn forbi døra. Det synes jeg er gøy. Charlotte sto og lot meg ta et skeleton som sto og banket på døra. Du, kan jeg bare spørre om en ting? Er ulv der? Ja. Ok, men da kan man selvfølgelig ikke ta Terminator. Nei, det er ingenting som er eide dyr. Men så er spørsmål nummer to. Jeg er usikker om det finnes noe særlig til ulver. Vi får se på det. Når den tid kommer. Ja, jeg tror vi har det, men... Tror du det? Jeg vet at vi brukte evighet på å lete etter ulver en gang tidligere. Ja, men nå skal vi jo tunne ut hordene med andre fiender, tenker jeg. Så det må jo hjelpe litt. Au! Boing, må fikse, boing. Den, fikse en blokk igjen. Fikse et blokk? Fikse et blokk. Jeg gruer meg til den hesten, altså. Jeg liker ikke å drive hest, da. Nei, oi, oi, oi. Die, villager! Fant du villager, er du gal? Ja. Hva er det gal? Jeg joiner på den. Better. I know where you went. No, you don't. Jeg drepte squid. Yes, did. Squid. I do. Men altså, I jeg did, tenker at vi må til Nether en eller annen gang inn, ja. Ja. Og jeg finner ingen Nether-portal. Hei, hei. Tough neighborhood. Finner ingen Nether-portal? Det er en det er... i... Konge... Game of Thrones bak troen der. Der er det ene, så er det en bak selektor. Og så er det vel en nede i Minds of Rhyme, så er det vel en også. Jeg er jo på den der Chris, kan du se på skjermen real quick? Ja. Screenlooker! Det der er en let's play da. Ja, men du fikk ikke lov å bruke den portalen, ok? Jo da, portalen kan du bruke, men jeg trodde du skulle ut og repe hester, ikke? Ja, men jeg vet ikke hvor portalen er. Skulle du bare point me in the direction? Bak, ja, inn i kongesalen. Inn i her? Nei. Game kongesalen? Game of Thrones? Åja, Dan tok det vekk. President Dan land. Bak, sete. Petter, har du drept alle villagerne her, du? Nei, jeg tok en. Det er ingen flere. Jeg hørte en sånn, og så var det slutt på han. Åh, her er kodebrikken min. Det er ingen flere her. Det var litt, jeg føler jeg ligger litt bak, jeg. Du bak? Jeg har bare løpt rundt og lett etter portalen. Du har nå drept en Enderman, så jeg tror du ligger ganske langt foran. Det er ikke så mye dyr, synes jeg, lenger i denne verden vår. Nei, vi har drept de godt. Det var derfor når vi skulle ha noe sånn sau-slakting her om dagen, så tenkte jeg at det var best at vi fikk utdelt sånn... Pigman, eller hva det heter, inni Nether. Done. Nicely. Wow. Begynte du Pigman? Ja. Hvor er du til tøffe tider der inne? Ja. Limba, hva er det dere snakker om? Limba, ja, hva er det dere snakker om? De har sånn hive mind, Lin. Hæ? Et angrep på en, et angrep på alle. Ja, jeg holdt meg oppe på åskammen, kan man si. Okay, du skulle gjøre flere ting i Nether. Gått alt for lenge. Men du må jo tilbake hver gang. Ja, men tror ikke rykte sprer seg? Kødder dere nå? Kødder dere nå? Vi får se, Lin. Nei! Jeg som er minst glad i battles, og så må jeg kjempe psykofyrer. Nei, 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 nei. Jeg trodde det bare var en gang. Men ok, de tingene som ikke er der, det er da gris, og så er det da... Det er vel punktum, tenker jeg, etter det. Er det gris punktum? Jeg tror det. Det er ikke sånn snow golem og iron golem. Nei. Men utover det så tror jeg det er ganske dekket, altså. Du, så koselig da. Har du hørt noe fra Dan i dag, Charlotte? Jeg har hørt veldig lite. Jeg har hørt at han har fått refleksfest. Og så au, har han gått og lagt seg. Kan jeg få ta opp en liten ting som jeg hadde en dialog med Dan på i går? Ja.
Og nå er det sånn, vet du hva, nei, jeg trenger ikke si det sånn, jeg trenger ikke bekymring, for det er jeg som sitter med redigeringen, så hvis dette er, hvis det er jeg som har feil, så bare klipper det vekk. men vi hadde en liten diskusjon, for Dan sendte meg en link at det ble utdelt 2 håndklær per uke mens han var i sivilforsvaret. Ok. Ja, ja. Og så sa han, fju, flaks at jeg hadde med ekstra. Og så sier jeg til han, ja, men hvor mange håndklær trenger du da, Dan? Nei, det gikk et håndklær per dusj. What? Hæ? Charlotte, is this true? This is true. Wow. Jeg, excuse me, Dan, skifter du håndklær til hver dusj? Han ba, ja. Og jeg var sånn, det er ikke normalt. Nei. Tenk hva han sier til det da. Nei, han bare sånn, jo. Det så, eller det han sa, for å sitere han ordrett, var vel, it's how I've been brought up, I can't help it, var vel hans direkte sitat, tenker jeg. Wow. Jeg har jo alltid pleid å bruke håndkle flere ganger, men nå har jeg sluttet med det i trass for at hvorfor skal han få et nytt håndkle hver gang de kjører? Det, akkurat den ser jeg. Ja, det er helt enig. Og så spurte han litt sånn syrlig til meg da, hvor lenge har du et håndkle da? En måned? Og så sier jeg, nei, jeg bytte et håndkle i uka. Og han ba, what? Ba, ja, det er vanlig det. Og det er ganske normalt da. Ja. Men Charlotte, kom igjen, Jeep! Bedre løsning på det du har sitter med, det er, for jeg regner med at dette her hadde vært nytt for han, la han vaske sine egne håndklær. Eller det som du kan gjøre. Hadde ikke vært mye om håndklær. For vi diskuterte det litt, jeg ville krive. Bare stopp veldig kort. Inne nå på lappeteppet, så står det en hest med en sal på, ingen navn. Nei. Nei? Så lenge han har sal på, så er han jo fra en lesbøy. Det er ikke fra en lesbøy, det er bare noen som har liksom puttet en sal på en gang i tiden. Da har han blitt brukt. Ja! Han har blitt brukt. Nei, ikke en lesbøy. Det er ikke noe... Altså, definisjonen av en lesbøy... Jeg stemmer, judge ruling, hester må ikke ha sal. Okay. Ja, jeg er enig med det. Jeg går. Sucks to be you, Chris. Sucks to be you. Men i hvert fall, Charlotte, for det er det som hele Grine forestod, for hun hadde at Evelina hadde vært borte i en tilsvarende kar som holdt på sånn. Og det hun hadde gjort, det var at hun hadde latt han bruke håndklær en gang, og så hadde han hevet det på vask, og så hadde hun bare hengt et tørk, latt det tørke, og puttet det inn igjen i rotasjonen. Ah. Og det må jeg si at det synes faktisk ikke... Nei, for du merker jo ikke det. Nei, jeg gjør jo ikke det. I så fall så er han pretty disgusting, hvis han etter en dusj bare sånn, nope. Skal vi se. Men det som jeg tenker også... Sheep og gassed eggen og sånt var jo helt like. Det var jo litt vanskelig. Men du skyter det ned da, og så bare henger det opp igjen hvis det er feil. Bush! Du er ikke så dårlig. Ok, vi har en veldig stor utfordring her. At jeg har drept en villager, gassed zombie, inni driten, før jeg har gått inn og skal ha andre ting. Nei, det var ikke det jeg tenkte på. En villager, gassed zombie. Nå var det det at om vi ikke spawner inn på nytt igjen, så tok Petter pretty much siste villageren som var å finne i Swagtown om en... Der er jo 2 byer bak der. Jep. Jeg har vært i begge. Ja, jeg har også vært i begge. Har du funnet noen, Charlotte? Nope. Nope, ikke jeg heller. Haha! Så, vi får se om ikke villager var mer spesiell og som fordatt enn enderman. Men ja, Charlotte, gjør sånn. Begynn å bare sortere håndklærne inn igjen. Tror du han hadde lagt merke? Jeg tror kanskje jeg skal gjøre det. Tror du han hadde lagt merke til det? Jeg vet ikke. Kanskje når ikke håndklær hadde luktet mykningsmiddel. Ja, men må, det har du det. Du må bare spraye det. Det er bare at la den stå åpen siden av. Eller la den stå åpen siden av hvis det henger til tørk. Problemet nå er jo at han kommer jo til å se denne videoen her. No, nei da, det vil han jo ikke gjøre. Men en ting som er dumt er at han slenger jo alle håndklærne sine på gulvet etterpå. Ja, men når de da flyttes derifra inn til et vaskerom, så bare henger du til tørk. Et håndklær tåler å ligge på gulvet en time. Det går helt fint. Altså, en times regel, har ikke du hørt om den? 5 sekunders regel er utvidet. På håndklær, sier han det. Det er jo ikke noe 5 sekunders regel på håndklær. No. Så hvis du ser når du kommer ut av dusjen, hvis du håndklær bare, ah, oh, nope, it's ruined. Bare, du ser en sånn scientific, eller sånn vitenskapelig video av det, hvor det bare, som du ser her, i løpet av millisekunder, så bare begynner bakteriene å bare krype på håndklær. Ja, men det gjør jo det, så jeg vet ikke hva But det er. But some germs never killed you, though. Nei, det er akkurat det. Jeg har fått veien hjem! Welcome home, my Takk. Daughter. Og jeg drepte en creeper, så hail me. Shit, den kjeldneste av de kjeldne. Men jeg har drept både en creeper og en sau, så nå må jeg på en måte velge da. Nei, den som dreptes først. Åja, da er det sau da. Jeg vil egentlig ganske klar for. Jeg vil ha en klar sau. Wild horse! Nei! Hvor var du nå, Petter? I have found them all. Håper ikke du fant den hesten jeg har. Jeg gikk forbi en hest, fordi... For å si det sånn, Kristoffer, jeg ser ca. 15 stykker på skjermen min nå. Åja, ok.
lurer på hvor du har gått. Wild horses. Ah, fann, den hesten, den, men det var ikke her. Wild. La oss si det sånn, jeg hadde nesten lyst til å ri en hjem. Er det lov å si? Ja, det tror jeg. Når du snakker om hester, så er det lov å si. Kan det være making sure, okay, hello. Det vil jeg sikkert ha sagt, Linn. Jeg kunne tenkt på å ridde hjem. Hei, blip! Hjelp, nei! Hjelp! Jeg har vært ned i en ravine! Ravine, tre blokker dyp. Det er det fine med å sitte ved siden og se på skjermen til Linn. What? Det var gøy. Ja, jeg er så vevd. Klarte du å hoppe ut? Jeg har fått en ku, og så nå fikk jeg en... Au, nå fikk jeg den blokken her. Nå fikk jeg en spider. Jeg smaker syrligheten helt hit, Petter. Jeg så ikke en brun sau. Jeg kan si det at jeg har drept en pigman. Det var ikke frivillig. Når jeg kom inn der, så kom han for å drepe meg. Det er okay. Beklager. Hvorfor han gjorde det, forstår jeg ikke. Det kan være meg. Kanskje jeg synes jeg får se på dere. Kanskje det. Det var, excuse me, sir, it was me. Jeg fant dyrehagen, Kristoffer. Gjorde det? En av mine favorittintroer til Fight av noensinne. Ah, det der hesten er. Stemmer det. Men jeg lurer på, er det... Jo, det er kortere, det er den veien der til hest. Excuse me, villagers. Til. Villagers. Får snakke jeg meg, altså? Ja, du gjorde nok det. Men jeg har en som jeg hadde bare latt være i reserve. Men spåner ikke det inn ting her? Nei, villagers kommer vi til å slite, folkens. For det sliter med, fordi... vi må nok sikkert shit langt av gårde. Se han da. Hei. The most rare of them all. A panda. Det er bonuspoeng. Åh, jeg ser en enderman, enderman. Og en skeleton, det var dårlig. Charlotte. Hvor er du? Jeg er her. Steike meg, det var lov til å springe tilbake igjen. Du er heks. Hvorfor lurte du, Charlotte? På listen. Ja, det tror jeg. Nei, for du hørtes ut som du visste et sted der det var ting. Og jeg vil gjerne følge etter deg, men jeg vet ikke hvor du gjør. Nei, ikke følge etter meg. Det er viktig, det er altså, i denne gamen av, Petter. Kom til å gå ut og drepe fiender. Så er det veldig viktig å holde sine hemmelige plasser hemmelige. Hemmelige? Ja, men hvis det var så evig masse dyr der, så... Det er Petter sine ord. Jeg vet ikke hvor det er. Åh, nei, men svingende svarte... Åh! Nei! Nei! Hvor går det, Linn? Nei! Nei! Stupid Spider-Man! Det er Spider-Man, du sa sånn. Ja, jeg driver og krangler med en heks, og så kommer det sånn ymta frem på her. Linn, jeg beklager meg til deg. Jeg sa feil der. Jeg var ikke heks, faktisk. Hvor mange piler skal du tåle, da? Nei, men stemmer ikke det, Petter? Heks er ikke med. Nei, der er ikke det. Hæ? Du sa jo heks opp på listen! Ja, altså, jeg tror det. Og nå confirmer jeg at nei, det var ikke det. Men det som jeg ser at det skulle jo vært der, men jeg fant tydeligvis ikke egget. Kanskje ikke det finnes heksaegg, når jeg tenker meg om. Det gir veldig mening. Drit, hvor langt gikk du for å finne de der hersens horses? Wild horses. Skal jeg røpe en hemmelighet? En liten en? Ja. Jeg gikk ut forbi den linjen jeg satt. Ja, det tror jeg. Hva? Vi gikk ut for hvor? Man kan gå utenfor det, kan man ikke det? Jo da. Jeg bare anbefaler det ikke til de uten retningssans. Au, der dør jeg. Ja, men det går greit. Jeg føler at folk ikke kåler ut så veldig mange kills. Det er akkurat nå ser du ikke så mye kåler ut. Du har jo kommet rett på meg. Linn, du har jo hisset på oss hele banden, du. You're welcome. Jeg drepte en pigman. Et hjerte igjen. Wow. Damn. Men et spørsmål til jeg har. Katter, ja. Er det med? Nei. Nei, det er heller ikke med, sant? Det fant jeg ut at vi kom til å lete oss i helhet en ocelot. Ja. Det er min favorittlyd når jeg spiller sånn competitive Minecraft. Når andre gjør sånn, da vet jeg at jeg akkurat nå så har jeg det bedre. Okay, jeg har det bedre deg. Er det sånn at dere på en måte, når dere finner en type, så er det sånn at dere dreper... Absolutt alt dere ser av det, for at ikke noen skal finne det. Nei, jeg har ikke gjort det. Nei, for det er slemt i så fall. For den av dere som har gjort det, er slemt. Skikkelig slemt. Kjempeslemt. Inn og haka av zombie-grisemann. Åh, skulle vært en egen... Skulle vært en en... Skulle vært en egen en for Wern.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Mangler jeg nå? Åh, jeg leder jo med en mil. Can't wait to throw this away. Jeg får si sånn, Petter. I'm lost in the desert. Oi, alle smartkasser! Alle smartkasser! Der var hesten min, vet du. Nei, fant du hest også? Da sa vi hesten til Chris. It's a good vintage. Oi, hjelpes. Ok, nå ønsker vi lykke til. Nå skal jeg gå og måle krefter i Nether. Nether. The Nether. Jeg frykter at dette skal komme til å være the turning point for en del av oss. Jeg forstår ikke hvorfor det går etter alle sammen, fordi at en har datterene. Linn kjøpte de vel, sikkert. Jeg har de masse ting med henne. Ok, nå må jeg tenke litt. Ok, der, den vei. Ok, go. Men, et spørsmål. Angående villagers. Ja. Kan vi ta villagers som vi har spånet ut i sammenheng med diverse greier? Egentlig ikke. Sier han som har tatt den eneste villageren som var på brettet. Ja, men det er jo helt tilfeldig. Jeg visste ikke at det bare var en. Jeg hørte hei, og sprang inn i det første huset. Der sto han. Nei, altså, du har et poeng. Men jentene pitcher jo ikke inn på min side her, i hvert fall. Ja, altså, jeg er en, så er jo det. Ja, men der er jo mer enn de to villagerne. Ja. Det er jo det. Jeg synes det er litt for tidlig til å si at nei. Bare fordi det er to som er, ligger rett inn i nabogat og var tatt. Åh, dette her kommer aldri til å gå, kjenner jeg. The Nether is too big. Jeg er veldig kjent i Nether på zonen, men ikke her. Veldig kjent i Nether. Var ikke veldig kjent. Linn putter det på CV-en, og det betyr satt fast i Nether i en time. Lurer ikke meg. Nei, jeg kjørte det. Au, må fikse den blokken. Where are all the ghasts and stuff then? Se, horse. Wild horses. Shit, det var ganske episk her jeg var nå. Jeg må jo si, stopp, vi har jo aldri egentlig funnet blaze-greier der inne da. Blaze rod, jeg vet hva det heter. Vær så hva det er. Nå ble jeg stresset, kjenner jeg. For jeg var helt sikker på at jeg var på vei rett frem. Og så møtte jeg en skråvegg, og det var liksom sånn, hvorfor er du skrå? Da finnes ingenting skrått i Minecraft. Så det betyr at jeg er i prosessen av å lose med bearings. Tam, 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 tam. Du har faktisk gått over til et annet spill, du. Til broren. Hei, jeg er nei, hva er det vi spiller? Minecraft? Ja. I'm Minecraft. Jeg tok en kue. Jeg også, but I cannot find my way home, though. Let me go home. Jeg tror at home is forever. Jeg har jo kommet til sheep og cow haven, men cow haven. Cow haven. Coven haven. Det er ikke det kjøben har det. Linn lærer og skal lære sin klasse bare. Jeg vet hvordan Kjøben haven fikk navnet sitt da. Eller Coven haven. Ja, det var cow haven. Ja, men det er jo det de sier. Cow haven. Ja, ok. Beklager alle dere som eventuelt er fra Danmark eller har danske slektinger. Dette er ikke spillkontoret sin felles mening akkurat dette. Nei, det er min nye favorittfase da jeg sitter og spiller her på grunn av utsatt. Sånn, Linns mening er ikke spillkontorets mening. Look at those squids! Oh my gosh! Jeg har allerede drept en ku. Take me home! Oh nei, ravine igjen. To the place I belong. Ikke ta meg dere gutter nå, sant? For drøsj. Sprang forbi 15 pigmans. Men jeg bare, we cool. West, og han bare, yeah, right. We cool. Men glemmer ikke det sånn etter et kvarter eller sånn? At man glemmer det? Nei. Spilling. Jeg tror det går litt i hva nabolag de er ifra. Nettopp. For å si sånn at, altså, the cribs vil ikke hevne the bloods, og så videre. Oi. I see the white thing floating in the sky. Ghast! Altså, ja! Oi. Wow, det var høyt det. Det var høyt.
Var det høyt? Spikes. Det var veldig høyt. Du har et eller annet med mikrofonen din på TeamSpeak som gjør at det der skurrer deg når du skriker til. Ah, ja. Jeg skriker jo ikke til en gang, føtter jeg. Bare, you got spikes, that's multiplying. Forsiktig hevet stemmerøst. Du har vært for lenge sammen med meg og Dan. Du har blitt miljøskadet. Yes. Legen min, hver gang jeg er hos legen, jeg er jo gammel mann, så jeg er hos legen en gang i morgen. Og han bare, den der hørselen din, Petter, den blir stadig verre. Du er rett og slett hos legen oftere enn du bytter håndkle. Faktisk, Kristoffer, du sier det, men riktig svar er at jeg bytter håndkle hos legen min. Jeg har spesialhåndklær, så jeg får nye av han. For jeg trenger noen minutter til. Jeg trenger en stund til. Du får ikke så mye mer, jeg er redd. Jeg trenger det, jeg må ha det. Jeg er nødt. Du har akkurat ett minutt igjen. Du har mistet kontrollen på denne Let's Playen, Petter. You're not the boss of me. For det at jeg har drept en ku og på vei tilbake, men på veien så jeg en hest, og foreløpig så husker jeg hvor han er, og jeg er nødt til å komme tilbake der. Da synes jeg egentlig det er et veldig fint sted. Nei, det er jo tidligst cliffhanger. Nei. Kommer Charlotte til å finne tilbake til hesten. Kommer de andre til å finne villagers. Jeg kommer til å fortsette. Kommer Linn til å... Jeg fortsetter gris i ørken. Er det det du holder på med? Nei, jeg prøver å komme hjem. Følg med på neste gang. Wow. Nå avslutter vi uten å avslutte. Ja, han var litt tidlig, men avslutningen var god, så vi holder den. Var ikke det? Det var egg av sopp på tavlene, sant? Ja. Ja. Masse eggsopp. Linn! Jeg liker hvor fort Linn går ifra å være mobberen eller bøllen til å være på mange måter like mye offere. Hun bare, ja. Og så bare, så dere to sa ja i likhet, hun bare, hæ? Ja, men det er ikke det, sant? Det er ikke noe sopp involvert her. Er det? Har du tatt sopp? Hæ? Nei, men jeg finner hester og kyllinger og alt under den. Både hester og kyllinger, alt skal jo dø. Ja, men jeg har drept en ku, og jeg finner ikke veien hjem. Nå kan jeg trøste dere med at nå ringer klokka hvert sekund. Nei! La noe Linn få lov å vinne veien hjem. Vær snill mot Linn. Ja, Charlotte bare. manipulation. For meg kunne vi virkelig stoppet akkurat nå, for jeg har alltid kontroll, men for Linn sin del, Petter. For Linn sin del. Det er 53 sekunder igjen, og så blir det hardcut til svart. Det er greit. Jeg skal klare meg med 53 sekunder. Da får du ta brødrene med all Da må vi holde på i 45 minutter, så det får holde for denne gang. Ja, men selv om vi slutter å ta opp, så kan jeg fortsatt gå. Altså. Nei, for nå skal vi spille inn zonen, Charlotte. Charlotte. Ja, men jeg kan gå ett minutt til. Charlotte, nei, det er rett inn på zonen da. Charlotte, the queen of off-cam. Da kommer jeg litt sent på zonen. Det gjør du ikke. Vær så snill. Her er det ikke noe off-cam-bygging nå, Charlotte. Gi meg to minutter. Nei, du får Vær ingen. Vær så snill. Begynn med avslutningen, Oda. Ingen. Ja. Have mercy! Tusen hjertelig takk alle sammen, fordi at dere så på dette fantastiske eventyret. Have mercy! Og oss mye til å spille første episode av Kom, så kom ut og drepe ting. Yay! Det var veldig gøy å kom, skal du og delta på Kom, skal vi gå ut og drepe ting, Petter. Jeg tenker på en sang. Kom, skal vi og gå ut. Og jeg hører vibrasjon og en kjent lyd. Det er lyden som alle Apple-brukere bekjenner seg om. Åh, nå må jeg stå opp. Der åpner jeg døren, går inn og går igjennom sånn. Au, må fikse den blokken her. Og så skyter jeg ned Squid. Wow. Tusen hjertelig takk alle sammen. Husk å like, kommentere og abonner. Så hva skal vi snakke om politikk da? Nei, har noen tatt noen nyheter i det siste? Rest in peace, David Bowie, på en side da. Ja. Nei, vi skal ikke snakke om nyheter, vi må avslutte noe. Men ha det bra, alle sammen! Ha det til! Ha det til! Ha det, Charlotte! Ha det bra! Ok, avslutning på den skal være, jeg skal se Charlotte forsvinne fra denne listen her. Charlotte? Nope! Linn, quit! Ja, men... Quit! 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 Vi skal jo spille mer, hvor dere er. Charlotte? Charlotte? Åh, vær så snill, gi meg en halv minutt til! Jeg vet! 10 sekunder! Ja! Ja, nei! Ups!
was kicked from the server.